Hei på deg, dette er Gry her, og velkommen til Gründerkanalen episode 228. Denne episoden er litt av det uvanlige. En, fordi at det er Gry Sinding som er gjest på Gründerkanalen, og hun intervjues ut av kunden min som du kanskje har hørt flere ganger på Gründerkanalen, som heter Tina Holt. Tina var en av mentorene mine på en av bøkene mine. Og vi kjørte bokbad under Skap din drømmejobb live, når vi hadde boklansering. Det var, ja, jeg er superstolt ut av den her. Her har jeg den både på engelsk. Den kom ut på engelsk i 1. desember. Og så kom den ut i bokformat på ARK i november. Akkurat til min 50-årsdag, og akkurat til Skap din drømmejobb live. Eller Live med Gry, som jeg heter nå. Så jeg har bare lyst til å dele den fantastiske timen med deg. Og hvis du ikke var der, hvor da Tina intervjuer meg om prosessen for boka, hvem den er for, og hva som har vært hensikten bak det hele. Vi blir introdusert ut av fantastiske Helene Ragnhild, så hvis du har lyst til å se den, så finner du den på Grysinding episode 228, altså grysinding.no/228. Der ligger den også på YouTube. Og så vil jeg bare si, nyt denne episoden. Jeg håper vi ses allerede i neste uke, og så håper jeg du lærer mye. Og for all del, få nå med deg, enten at du går inn på Amazon og ser for, hva heter det? Det heter Kindle-versjon, eller at du kjøper den på ARK. Og hvis du har gjort det, husk også å legge igjen en review til meg. Det blir jeg så utrolig glad for. Ok, og så ses vi neste uke. Og jeg håper det at du følger meg på Instagram, for du har kanskje fått med deg at jeg har dratt på en surprise-tur til en plass som heter Koh Samui i Thailand, hvor jeg da jobber og elsker altså det at jeg kan bare hive meg på et fly og få litt sol når jeg trenger det, samtidig som jeg leser bøker og jeg jobber med din beste versjon. Og er du med på din beste versjon? Åh, jeg er så utrolig inspirert av den action dere tar. Hallelujah for en herlighet jeg får lov til å jobbe med dere. Med det så sier jeg, ses i neste uke, og nytt bokbadet med Gry og Tina Holt. Hei! Nå skal jeg presentere to av de damene som har lært meg aller mest. Og tusen takk for at så mange har blitt videre, og tusen takk for at så mange har kommet. Kjempeforskelig å se dere, og gleder meg til å feire dette med Gry og Tina. Så jeg synes at vi alle skal opp og stå og gi en fantastisk applaus for Tina, som er Gry sin bokrådgiver, og for Gry som endelig har fått en bok. Mai 2013. Og nå er boka her, og det å bli forfatter, det er, som forfatter og driver, så vet jeg at absolutt alle jeg har jobbet med som har blitt forfatter, de sier at det er noe av det største som de har opplevd, og det innleder det første spørsmålet til deg, Gry. Nå har du blitt forfatter, gratulerer med det. Takk! Hvordan føles det? Jeg har aldri fått noe, når jeg skal si stilene mine selv, så har jeg aldri fått noe bedre enn G. Og jeg har altså, dysleksi var ikke heller oppfunnet da jeg var liten. Så det å sitte med sine nesten 40 000 ord føles som om jeg tatt igjen alle stilene fra ungdomsskolen. Og det er, det å kalle seg forfatter, jeg hørte at folk sa det var noe stort.
Men jeg hadde ikke trodd det. Altså, jeg trodde ikke det. Hva forskjell? Forskjell... Hva hadde du trodd? Jeg føler nesten, hvis ikke ungene mine her, så jeg kan si det. Det føles nesten like stort som å bli mamma for første gang. Det hadde jeg ikke forventet. Jeg forventet, jeg har gitt ut 13 online-kurs. Vi har hatt en business som har eksplodert. Og det å ha sin egen bok der, det, og den prosessen også, den prosessen å gå igjennom det, det føltes som et svangerskap, for å si det sånn. Så det å, første gangen jeg var på en Apple Store, og det, jeg fortalte at de måtte forte seg, de gjør det alltid travelt, ikke sant? Bare fort, jeg må ha denne. Og så sier han til meg, hva er det du skal? Bare Angela, min coach i Washington, hun var veldig streng. Og akkurat nå så jeg på et seminar med henne for forfattere. Og så sier han det, er du forfatter? Og da begynte jeg å grine. Han snakker så jeg løp ut av butikken, tårer meg, ploppet ut av meg. Første gang han sa, ja, jeg er forfatter, det her var stort. Ja, det. Hvis du kan tenke tilbake på da det startet det ønsket om å bli forfatter, hvor kom det ønsket fra? Hva tenkte du at det ville bety for deg da? Så jeg visste vel ikke, jeg bare, noen andre sa det bare, du visste at du bare har mer å by på. Du bare, du vet ikke helt hva det er for noe, du bare vet at det må ut. Og det var bare, så den følelsen, den boka ble jo helt annerledes enn jeg trodde den skulle være. Altså, jeg skrev 7 bøker før jeg kom til den her. Så det har vært en lang prosess. Men jeg bare visste det at jeg måtte liksom ha et fotavtrykk som var mitt, som jeg tenkte bare, og dette er bare den første, det føler jeg også, at det å si bare, ok, her er systemet, så at, ja, jeg vet ikke helt hvordan jeg uttrykker meg dårlig, for det er bare så jævla stort, hvis du skjønner. Og det å vite det at nå er, om jeg skulle dø i morgen, så det er det systemet. Hallo i luken, det er der. Alt det jeg kan om dette er i den boka. Og den er lita. Det er en lita bok. Det har vært nesten tøffeste å få bort alt det blablaet mitt. For dette er jo meg, dere kjenner meg. Blablabla, vet ikke hvordan jeg skal si det, men la meg snakke mens jeg tenker på det. En bok, du må være konkret. Det var så konkret som jeg bare kan være. Så la oss gå inn på det. Du har jo sagt flere ganger at det å skrive bok har vært ekstremt tøft. Men hva har vært det letteste? Det letteste har vel vært å skrive signaturer. Det er som en drøm å få lov til å skrive en hilsen til folk som jeg bryr meg om. Det har vært stort. Så det har vært det letteste. Frem til det så har det egentlig bare vært tøft. Men jeg er sånn på svangerskap også. Jeg spyr fra første dagen, og sånn har det egentlig føltes på denne boka også. Det har vært en prosess. Men sånn med på online-kurs også, alt som er nytt, som jeg tenker at jeg begynner å få de følelsene av, dette blir vanskelig, dette klarer jeg ikke, og det har jeg hatt mye med denne. Så dette har vært litt en hodejobb, og så er jeg bare, jo, det klarer du, andre har gjort det før deg. Men det var flere ganger jeg hadde bare lyst til å si bare, nei, jeg får meg en sånn ghostwriter, dette blir bare for tøft. Hvorfor gjorde du ikke det da? Jo, jeg gjorde jo det delvis. Til slutt så ble boka skrevet på 2 dager. Til slutt. Og det er liksom den prosessen jeg har gått igjennom, det var bare sånn, det å få det. Så det jeg gjorde var å snakke inn, sende det til en dame som tok det jeg hadde snakket inn, sendte det tilbake til meg på noen timer, så satt jeg meg ned og reinskrev det. Ja, og det er jo en prosess, man må jo ikke sitte der og skrive på en Mac for å skrive en bok. Det finnes jo mange måter å gjøre det på, og det blir jo ofte bedre også når man snakker inn muntlig. Så for alle som vurderer det, så finnes det et verktøy på Google Docs, hvor det er en mikrofon, så du kan snakke inn boka di. Så det er et lite tips som er veldig smart. Og jeg tenkte det at da var du ikke ordentlig forfatter. Jo da. Jeg tenkte det at det var juks. Men bli med etter jobben den verden hele forfattertiden. Ja, og jeg tenker også at hvis man hører lydbøker, så leser man bøker. Ja. Det teller det, ja. Ja. Å ja, jeg er forfatter. Det er ikke noe tvil om jeg har. Men jeg hadde en greie inni hodet mitt før det, så sa det at de andre juksa. Så jeg måtte endre perspektivet mitt igjen. Igjen. Og igjen. Så du nevnte jo så vidt at du har skrevet mange bøker før denne, for dette er jo omskriving og så videre, men det var jo, du startet jo egentlig med en annen bok i det. Kan du fortelle litt om hva som skjedde der? Ja, så når vi startet og begynte å jobbe sammen, så skrev jeg hver eneste dag, for jeg tenkte forfattere,
de som var gode, de skrev hver eneste dag. Men jeg ville fortelle, liksom, hvordan, ta utgangspunkt i hvordan man ble sin beste versjon. Ikke sant? Hvordan du kommer igjen, hvordan du endrer tankegangene, hvordan du setter mål, hvordan du når dette. Det var det jeg hadde lyst til å skrive boka om. Og hvordan jeg hadde kommet meg fra misbruk til å flytte ut til USA. Hvordan jeg klarte det første året, hvor jeg ble banket ut av en mann der og inn det første forholdet. Hvor mye motstand jeg gått gjennom, og at den motstanden hadde tatt meg til der jeg er i dag. Så det var historien jeg startet på. Men hvert eneste kapittel var jo en psykologtime. Og jeg hadde ingen til å plukke meg opp etter den timen. Så jeg satt jo der og gaula hver dag. Jeg fikk jo ikke gjort noen ting på jobb. Så når jeg skrev en time på morgenen, så var jeg tåret, for det var ikke bearbeid. Og derfor trengte jeg å skrive en annen bok denne gangen. Mm. Det er jo sånn man blir ofte retraumatisert når man skriver om personlige historier som ikke er bearbeidet. Og da kan det være veldig tøft å skrive personlig bok, så da er det jo kjempesmart det du gjorde, at du nå du skrev en fagbok først. Men jeg må jo si at det er jo en del personlige historier der i starten som jeg synes er veldig, veldig fine. Så du har gjort en god jobb med å mikse litt. Så som jeg sier at den boka di er stappfull av verdi, så dere som ikke har lest den nå, gled dere. Her får dere hele oppskriften til Gry i en bok. Det er virkelig en gave du gir med den boka di. Så det er ja, veldig, veldig stolt at du har fått til det, altså. Jeg er også veldig stolt av meg selv. Du synes at det beste og det letteste med den boktitelen, den forfattertitelen, det er jo det at, vet du hva, du har jobbet deg gjennom dette, og jeg tror andre og tredje og fjerde, og jeg hadde et sånt boktreff med noen andre forfattere som hadde skrevet 6 bøker! Og de sa det blir lettere for hver eneste gang du gjør det. Du lærer mer også i prosessen, så jeg tror jo det er akkurat som med hva som helst. Første gangen er den tøffeste gangen, og når du kan prosessen. Og så gjorde vi jo kjempetabbe. Vi gjorde jo en generaltabbe. Å skrive en bok på engelsk, og så 2 uker etterpå skal ha den ut på norsk, det er ikke lurt. Nei, du kan jo fortelle litt om hvorfor. For planen var jo egentlig at den skulle komme ut. Boka de skulle jo komme ut i 2020, men så ble det, en fremskade. Hva skjedde? Og det er jo, jeg har sett så pris på dere som har kjøpt boka, fra bottom of my heart. Jeg har en drøm om å bo i USA, og bli akseptert av Donald Trump og co. Og da må du ha en eller annen fancy titel, og du må ha mediedekning, og du må ha, for å få det visumet som jeg har, så må du være ekstraordinær. Og forfatter er en måte, å være en bestselgende forfatter er en måte å gjøre det på. Derfor så ble den speedet opp til å komme ut både i USA og i Norge. Og bokbransjen er jo sånn veldig forskjellig fra USA til Norge, og det har jo også vært en sånn, du går gjennom en læringsprosess den ene plassen, og du tror endelig at du kan det, og så kommer du her og ser noe helt annerledes, og det er jo, det er nesten som om at Mark Zuckerberg har endret algoritmen, jeg følte det litt sånn. For at når jeg endelig hadde skjønt hvordan jeg skulle gjøre den ene plassen, så hjelper ikke de reglene her. Så det synes jeg også var interessant og bra for læringsprosessen min, at det var 2 forskjellige måter å gjøre det på. Og det som jeg synes er så spesielt da, også med måten man gjør det i USA på, så jeg synes det er veldig fascinerende, det at de planlegger liksom sånn, ok, nå har du en lansering på lydboka di, nei, på e-boka di, 3 måneder etterpå så gir du ut lydboka di, og 3 måneder etterpå så gir du ut den store boka. Så du har en marketingplan som dras over tid, sånn at du vet det at du til slutt får den bestselleren. Og i tillegg så har de et triks hvordan du kommer på bestsellerstatus med en gang. Mens i Norge så er det hard work. Så det var en veldig annerledes prosess å gjøre det på. Hvis du skal tenke, du har tenkt mye på leseren din, du lærer jo også om DK. Drømmekunden. Så du har jo hatt en leser i tankene når du har skrevet denne boken her. Hvem er det, og hva tenker du at hun, hva vil du gi til henne i boka? Så denne drømmekunden som jeg skrevet den til, det er Line. Og Line er hun som fremdeles jobber i en fast jobb og ønsker å bli gründer. Men tør ikke gå hele steget ut fordi at hun er redd for, blir jeg å tjene penger? Er dette for meg? For dere kjørte statsministerjobben min, ble sparket under beina på meg. Så føler, det hun er løst av. Line som ønsker å bli en gründer, eller statsminister, hun trenger å
dyppe tå ute der for å se om det for henne før hun tar den beslutningen. For veldig mange som begynner gründerskap, de tenker at å, det så fint med den bilen, og det så fint med å være kjent, og det så fint med de følgerne, og det så fint med den friheten, det fint med det huset. Men de ikke klar for den jobben. På denne måten, når du starter den boka, så kan du begynne å teste det ut litt etter litt, i stedet for å hoppe. Og hun har jeg skrevet den til, sånn at hun får dyppe føttene i vannet. Det betyr ikke det at når du gründer, det jo systemet for de som allerede gründer og ikke tjener penger, men det var ikke hun hadde i tankene. Jeg hadde spesifikt tanke på hun som sa bare, vet du hva, jeg kunne tenkt meg å bli gründer, men jeg vet ikke om jeg tør dette. Hva det jeg skal gjøre? Så hva ønsker du at hun sitter igjen av mindset etter at hun har lest boka di? At hun skal begynne å teste det ut. Bare ta en uke i gangen og begynne å teste ut om dette for hun. Sånn at hun vet, ok, synes jeg det gøy å være på sosiale medier. Hvis du hater sosiale medier etter en uke, og hvis du synes det å jobbe tøft, og hvis du ikke synes prosessen i det hele tatt gøy, så det ikke gründer du skal bli. Hvis du ikke liker å ta risiko, mange tror at det må være gründerskap, det bare sånn, ho-ho, men vi som, de fleste her, vet at det hard jobbing, og det tar minst et år før du setter med den første millionen, og da kan det begynne å gå fort. Men hvis du ikke er villig til å investere det, så det mye bedre å teste det ut i starten først. Og det det jeg vil at du skal gjøre, begynne å teste det ut, liker jeg dette. Så for de som ikke har lest det hele boken enda, hva vil du si at den handler om? Hva pitchen? Den handler om hva det du skal gjøre fra når du begynner å teste ut skal bli gründer. Så hvordan skal jeg brande meg? Hva et brand? Hvem jeg skal selge noe til? Hva jeg skal selge? Så det det handler om. Det jeg sier på slutten av boka, for det liksom, spoiler alert, det jeg sier på slutten av, det bare 20% av jobben. Så det neste boka, hvordan holder du mindsetet ditt riktig? Ikke sant? For jeg gir dem systemet. Sell them what they want, give them what they need. Jeg gir dem systemet som de kan følge, men så det de dagene du tviler på deg selv, det 80% av jobben, og det neste bok. Så hva gjorde du helt konkret når du tvilte på deg selv i denne prosessen her da? Ålala, det var mye. Mantra. Hvis, som jeg hadde den lappen for meg, den som vi har jobbet med i dag, den lappen som sa bare, hvis noen andre har gjort dette før deg, så kan du også gjøre det. Den så på hver eneste dag. Jeg brukte drømmekundene bare, det gjør det ikke for visummen, det gjør det for hun som sitter og virkelig skal ut der og endre verden. Gjør det for noen andre enn deg selv, for jeg som veldig mange andre jenter, villig til å gjøre mer for andre enn meg selv. Jeg gjorde det også for Helena, datteren min som satt ytterst der. For meg det veldig viktig å være en god rollemodell, og vise Helena det at kvinner kan gjøre hva faen de vil, det var viktig for meg. Det inspirerte meg hver eneste dag. Det er mange som begynner å skrive bok, og så fullfører de ikke. De har jo ikke akkurat sånn som deg et visum de må ha, men det er jo andre ting man ønsker å oppnå. Så hva tror du er grunnen til at du, hva er det med deg som gjør at du har klart det? Jeg investerte mye penger, og altså, jeg tror på at når du investerer i en coach, og du betaler så mye at det svir, da må du nesten gjøre det. Altså, hvis det gratis, så det ikke så nøye. Du har ikke så mye å tape. Men jeg har investert i deg, og jeg har investert i Angela. Så sa jeg bare, jeg har ikke så mye penger til å hive ut av vinduet. Jeg vil ha resultat ut av det. Og det liksom sånn, for meg det bare viktig. Det bare viktig å vite at, ok, Gry, når du skal først gjøre den jobben, så må du investere i deg selv. Da må du ha return on investment. Og det bare en sånn greie jeg har fra Trude eller jeg, med jeg revisor. Og for oss som regnskapsbakgrunn, uansett så likte det, så har jeg lært at hvis du investerer, så må du få pengene dine igjen. Det betyr du må gjøre jobben. Og det er bare en note av det mentale. Jeg gikk bare, ok, du har sagt du skal gjøre det, du kan ikke skuffe deg selv. Du kan ikke skuffe deg selv. For da mister du selvfølelsen, da mister du integriteten din. Og hvis ikke du tror på deg selv, så vil ingen andre gjøre det. Derfor gikk jeg jo også ut og sa det, hei, boka kommer! Boka kommer!
jeg fikk hjelp til å, før jeg hadde skrevet et ord, så var jeg begynt på bokomslaget. Det var mye gøyere enn å skrive. Så datoen var satt, og det som vi oppdaget på slutten, Tina, husker du, vi hadde satt et aparte. Det skulle være boklanseringsfest. Vi gjorde den umulige oppgaven fra de fikk manuset til den var trykket ferdig sitt. To uker, det hadde de aldri gjort før. Det hadde de aldri gjort. De bare, hvordan er det mulig? Du leverte manuset sånn i posten etter to uker. Ikke etter to uker, etter 10 dager faktisk, hadde folk den første i posten. Og det sånn der, hvis du vil det nok, hvis du ringer dem nok, hvis du pusher nok, hvis du bare vet at det er viktig for deg, så vil også folk ta eierskapet hvor viktig det er, tenker jeg. Ja, det tror jeg det er. Så hva er din anbefaling hvis noen tenker at de har lyst til å starte, ikke nødvendigvis en bok, men et prosjekt? Hva vil du si er liksom de viktigste ingrediensene til å få det, for å få det fullført? For jeg føler at det er noe der som du får til. Så mange, man har liksom 100 ideer, og man skal ha bok og podcast og kurs og alt på en gang. Hva er liksom det hemmelige trikset du har for å få fullført det du begynner på? At jeg har, det som gjorde at jeg var på NAV i 2 år var at jeg hadde 10 prosjekter samtidig. Nå har jeg 1 prosjekt i gangen, og jeg fullfører det. Så nå, i oktober, så tjente vi ingen penger. Vi skrev bok. Men det var en av de tingene vi var villige til. Og så er jeg bare, ok, i oktober, så det er ingen penger inn. Det eneste du gjør er å fullføre den boka. Det er det jobben din. Så da hadde jeg ikke fokus på å lansere noe eller gjøre andre ting. Jeg hadde fokus på å gjøre den ene tingen ferdig. Og du må ha fokus for å få prosjektet ferdig. Hvis du ikke, jeg tror det er Rachel Hollis som bruker det eksempelet om at prøv å få en ball i mål. Hvis du legger 10 baller på rad og prøver å få ballene og skal sparke dem inn i det målet, se hvor lang tid det tar å få alle de ballene i mål, enn hvis du tar en ball og begynner å sparke nedover til det andre målet. Det går så mye fortere når du har 1 fokus, 1 prosjekt. Og det er det jeg lever etter. Jeg har 1 fokus i gangen. Jeg har kortsiktige mål. Og jeg forteller meg selv at jeg er 1%. Det er det 1% gjør. Og jeg forteller meg hver eneste dag at jeg er 1%. 1% gjør det de sier de skal gjøre. Og så blir det bare, du møter motstand. Du møter syke unger, du møter foreleggere, du får en korrektur som ikke er riktig, du møter motstand, alle møter motstand. Og da er det bare, ok, hvordan skal vi justere dette? Hva må ut? Hva må ut? Hva må ut? Og det gikk jeg i ferieuka ut. Vi skulle være i Kalifornien og kose oss litt og ligge på stranda. Vi så en halvtime sol om dagen. Jeg brukte selvbrunningskrem fra Kalifornien. Jeg offret tæn min, jeg offret den ferieuka. Så du må bare finne dine måter, hva som motiverer deg. Og hvis det ikke motiverer deg å være best, for det motiverer meg. Det er alltid, jeg har så angst mot å være mediocre, unnskyld uttrykket for dere som ikke kjenner meg, mediocre, mediefuckingjoker. Jeg har så angst mot å være mediefuckingjoker. At jeg bare sier deg, det er de som er mediefuckingjoker gjør. Der er du. Og så leverer jeg på det. Og det er liksom, du må finne ut hva som driver deg, for meg driver det å være best. Og derfor leverer jeg. Er dette en jævlig bra bok? Nei, det er ikke det. Altså, innholdet er bra. Er den bra skrevet? Nopsj. Den er ikke bra skrevet. Jeg vil motsi deg litt. Ok, takk. Jeg tror at det veldig ofte så, eller jeg vet at veldig ofte så er det sånn at man, når man sier at den er ikke bra, jeg vet ikke er bra, jeg vet ikke er bra, så er det for at man er redd for mottakelsen, ikke sant? You got me! Så Henrik har proofreadet de, og det finnes ikke noe bedre proofreader i verden enn Henrik. Så når de offisielle proofreadene var ferdige, både på engelsk og på norsk, så fant han 50 til. Så jeg hadde en god medspiller. Og den siste boka, den boka som ble sendt inn på mandagen, vi endret kapitlene blant annet om deg, om Helene, og 11 og 12, det var korrigert i den norske boka, men jeg hadde ikke anledning til å gjøre den. Det har Henrik skrevet helt om sjela, bare, ok. Så han har sendt inn de kapitlene basert på den der. Jeg måtte bare stole på prosessen, så der bør det egentlig stå «end Henrik». Fordi at det var bare ikke anledning til, så du må bare ta noen shortcuts for å komme til målet. Ja.
Jeg synes at det har vært en sånn, ja, veldig sånn intens prosess på slutten på grunn av det med visum og sånn. Så selvfølgelig hadde det hatt bedre tid, så kunne man gjort andre ting, men jeg må si at jeg imponert over hva du har fått til på så kort tid. Og som jeg sa, det en ekstremt verdifull bok, og jeg synes ikke du trenger å si at den ikke bra, for den bra. Takk! Jeg tror at du har lov til å lese den. Ja, så tusen takk for dere som har lagt igjen. Men også om dere har lest den allerede og lagt igjen anbefalinger, og believe me, de anbefalingene teller så mye, så når du har lest den, please ta deg 2 sekunder og gå og rate den på ark.no. Men dere som har lest den og vet at det forbedringspotensialet der, send meg de på e-mail. Please gi meg feedback på det, for jeg vil gjerne ha det. Så innholdet i boken, det jo om sosiale medier, og de fleste her jo på sosiale medier. Det ikke mange som tjener penger på å være på sosiale medier, så hvordan gjør man det? Oh la la! Vi skal snakke om det i morgen, men hvis vi tar short version, så er det egentlig å gi verdi, gi verdi, gi verdi, gi verdi, gi verdi. Og som Gro og Martin og Helena snakket om, de som har doblet businessen og doblet businessen og doblet businessen sin, det de som er på sosiale medier og gir verdi hver eneste dag. Og det mye jobb, det så mye jobb, det så mye jobb, og jeg vet det, men vil du tjene millioner, så det jobben du betaler. Så det å være på sosiale medier og gi verdi, og det betyr det at du ikke snakker om deg, deg, deg og deg, men bruker din historie til å hjelpe andre. Og når du på sosiale medier, så det som mange glipper, det det at hver tiende post, eller hver åttende post, så må det gå ut noe der som gjør det at du faktisk får betalt for å gi den verdien. Og det den e-mailen. Det den e-mailen, og det mange som glemmer det, at den e-mailen, det det lønna det. Så det jeg lærte deg, at ja, du skal gi verdi på sosiale medier, men hvis du ikke får måle det du skal, liksom, du må måle hvor mange e-mailer får jeg. Hvis du ikke får de e-mailene, så har du jobbet uten å få lønn betalt for det. Så det liksom hele konseptet, det at du gir verdi, du får e-mail, og du går dypere inn i forholdet til drømmekunden. Og når hun vil ha det resultatet, når hun er klar til å begynne å jobbe med den utfordringen du har snakket om, da er hun også villig til å betale for det. Og da velger hun deg, fordi at du kjenner henne. Hun føler du kjenner henne. Og hvem er det snakket? 3-4 stykker som bare, jeg kunne skrive i bøken til dem, ikke første gang vi møtes. Men jeg har snakket så mye med dere på sosiale medier at jeg vet nøyaktig. Ja, Christian, vi har snakket så mye på sosiale medier at jeg vet nøyaktig hva jeg skulle fortelle han. Fordi vi sånn. Og vi det at den første gang vi møtes er bare et unikum, og det det som du trenger ikke mange følgere. Du trenger faktisk ikke mange følgere, men du er nødt til å ha de følgere som villig til å investere seg selv og bli bedre med å få hjelp ut av deg. Så jeg har ikke mange følgere i det hele tatt. Jeg har under 10 000 følgere på Instagram, for eksempel. Det ikke mange følgere i det hele tatt. Men vi tjener over 10 millioner kroner. Og det det jeg vil liksom inspirere til, det at i USA så sier de liksom det at du får, når du har 10 000 følgere, så tjener du $10,000. That's bullshit. Det betyr at du en dårlig influencer. Så det jeg har lyst til å vise dem, det at du trenger ikke ha mange følgere for å ha økonomisk frihet. Jeg tjente mine første 125 000 med 97 stykker på e-mail-lista mi. Men du er nødt til å være den som gir mest. Og du er nødt til å være det som vi snakket tidligere om i dag, for dere som var her, det at du er nødt til å være villig til å gi en del gratis i starten. Så jeg ga jo 10 timer, en til en med meg, for 15 000 kroner pluss kurset for å videreutvikle kurset. Ikke sant? For å gjøre kurset bra fra, og jeg sa til kundene, dette her har jeg ikke gjort på nett. Jeg har gjort det lenge uten nett, men jeg har ikke gjort det på nett. Så her har du 10 timer ekstra, og jeg lover deg at jeg skal gi det du kan. Mange tenker deg bare, å, jeg skal gjøre som Gry, bare ingen 1-1 timer, online kurs, 15 000 kroner. Og av og til så det er sånn, det er ikke der du starter. Gi mer verdi i starten, sånn at du kan vise til resultatene. Når du viser til resultatene, så kan du øke prisene dine. Det var som Gry Hege sa, når hun var her oppe, hun sa det at i starten holdt gratis seminarer. Nå tar jeg 15 000, og jeg hadde, hvor mange hadde du hatt foredrag i år? 15 foredrag. Hun startet med å gi det gratis, så bygde hun brandet sitt. Det blir en millionbedrift i 2020, fordi at hun har investert nå.
Ikke sant? Og det det jeg tror mange glemmer, at du er nødt til å investere først. Hvor mye tid vil du si at man trenger å bruke på sosiale medier for å tjene penger på det? Et kvarter om dagen. Hver dag? Hver dag. Mm. Og vi snakket litt om det i sted, men det jo en del som sier at man ikke synes det gøy, eller det vanskelig, det utfordrende å være på sosiale medier. Og da har jo du sagt mye sånn at man må gjøre det gøy, og det har hjulpet meg mye. Du synes det utfordrende å være personlig og sånn, så hva tenker du at du vil si om det å gjøre ting gøy? Det synes jeg du har så mye fine tanker om. Tusen takk. Det å lage en opt-in, det der du legger navn og e-mail, det det mange grunder da har utfordringer med. Og det alt annet enn gøy. Så, og jeg synes ikke det den gøyeste parten av jobben heller. Heller de livesendingene, ikke sant? Det å gå foran kamera, det å snakke til folk som ikke er der. Enda. For du startet når de livesendingene startet du med at det ikke er noe på andre siden. De spiser middag, eller de er gått og laksa, de aner ikke hvem du er. Så det kan være utfordring i starten. Hvordan jeg gjør det gøy, jeg tar det rett opp til målet mitt. Så i starten her, så startet så sa jeg bare, ok, når du får en millionbedrift, så skal du... Jeg startet faktisk den første med en vase. Den vase som jeg har, en sånn fin glassvase med noen øyestikker som har vært hjemme hos meg, så vet du at det noe av det mest dyrebare jeg eier. For det var den første tingen som jeg kjøpte etter jeg hadde fått en bonus. Og da tenkte jeg bare, jeg holdt ut i det prosjektet på jobben, og jeg leverte så på IBM da, på den jobben. Og etterpå så tok jeg, brukte de bonuspengene og kjøpte den glassvasen. Og etter det så økte jeg det. Så første året som gründer, når jeg nådde målene mine, så kjøpte jeg meg et maleri av sjelen min. Så jeg fikk malt. Så jeg har hele tiden en premie til meg selv. Så i starten jeg gikk fra 0 til 100 000, så kjøpte jeg nesten alltid premie til meg selv. En Facebook-annonse og premie. Når det ble en million, så kjøpte jeg sko og en tur til syden, Maldivene eller noe sånt. Så jeg hele tiden premier seg, jeg tar og knytter alt det jeg ikke liker å gjøre, til du har en ting, det er hjelpe drømmekunden, nå er resultatene sine. Og som Helene sa i dag, det at jeg ser potensialet i de jeg jobber med. Og jeg vet at det er et marked. Så jeg ser for meg to drømmekunder, Line og Maria. Jeg ser for meg dem hver eneste dag. Hvor redd de er, og så ser jeg for meg min premie. De to tingene. Får meg til å synes opt-in er gøy. Det får meg til å synes video er gøy. Det får meg til å synes livet mitt er gøy. Fordi at jeg vet jeg knytter det direkte opp. Og det er det jeg bruker målerutin til. Jeg starter ikke dagen med å si, åh, jeg må lage en opt-in. Jeg starter dagen med å se på topp 10-målene mine. Og i det ene topp 10-målene er at jeg flyr ikke Ryanair lenger. Jeg har en private jet. Det er et av topp 10-målene mine. Så synlig hvis jeg tjener 10-15 millioner dollar fra jeg kommer dit, men det inspirerer meg hver dag. Jeg sitter ofte på en flyplass. Og jeg sitter ofte på midten setet fordi jeg ikke har planlagt båt. Ikke så ofte nå. Men det er det som inspirerer meg. Bare, en dag er det den som inspirerer meg, den flyturen. Andre dager er det det å bli forfatter. Nå kan jeg krysse det av lista og putte inn et nytt mål. Jeg ser på målene mine, og så inspirerer det meg. Dette er premien når du har gjort jobben som ikke er så gøy. Så du var inne på det, men du er jo opptatt av det med mål og inntjening og så videre. Og hvorfor da har du skrevet bok? Fordi mange tenker jo at det å skrive bok, det tjener man ikke penger på. Og det gjør man jo for så vidt ikke, det er jo en del andre ting man må gjøre for å gjøre det. Men hva er da motivasjonen din verdt for å skrive den boken, til tross for at man tenker at man ikke kan tjene penger på det? Så boka blir som et gigantisk visitkort. Det er det den funker som. Men når du får forfattertittelen, så får du en helt annen tillit i markedet. Og bestsellende forfatter, en helt annen tillit enn bare forfatter. Så det er det, og det er hovedårsaken, og det åpner en masse dører. Det åpner dører for å holde foredrag, det åpner dører for å komme på podcaster, det åpner dører for å stå på scenen. Så i USA er det ekstremt viktig, men også i Norge så er jo det veldig viktig. Har du en bok, for eksempel,
Kristine Otterstad som skrev boka Historien om Maria, det berørte livet mitt så til de grader, ikke sant? Så jeg har jo stalket henne siden og lurer på når jeg kan få kjøpe noe ut av henne. Så det gjør det at du blir sulten på å kjøpe et produkt også etterpå, fordi at jeg er ikke fornøyd med å bare lese boka av Kristine. Jeg har lyst til å jobbe med Kristine, så jeg venter egentlig på at hun skal lage en mastermind til en online-kurs, eller jeg kan løpe etter henne på foredrag. Fordi at jeg føler det at Kristine har gitt meg så mye i den boka. Og det er jo det jeg ønsker å gjøre her også, det at bare gi dem en liten smakebit og bare dette kan være, vis en visjon, her er det det kan bli hvis du velger å satse. Og det føler jeg det at bøker gjør for hvem som helst. Ikke bare meg, men hvis du skriver en bok, åpne dører. Hvis du har en bok, så er det lettere å boke som foredragsholder. Hvis du skriver en bok, så er det mye lettere å selge online-kurs. Hvis du skriver en bok, er det mye lettere å si bare, her er prosessen, og så får du en smakebit, og så tenker du, holy smoke, dette vil jeg mer ut av. Så det er en appetizer. Det er som en opt-in der du legger navn og e-mail. Bare den her, sier at du er pinende seriøs. Hva har vært den største overraskelsen i hele prosessen? Om det er liksom hva du har følt når du har blitt forfatter, eller et eller annet under skrivingen, eller responsen, eller hva tenker du sånn, å, det var jeg ikke forberedt på, eller det var gøy? Helt ærlig, hvor hardt det var. Det hvor tøft det var å skrive den boka. Eller, det var den første tingen, og den andre tingen var bare det at hvor jeg så Stine så datte jeg helt ut. Hei, Stine. Det første var det hvor tøft det var, og det andre var hvor berørt jeg ble ut å sette med en titel, men jeg har boka i stua, jeg har den på nattbordet, jeg har den i veska. Det er som å få en ny hund, tror jeg, sånn at Kristine med hunden sin, sånn er det med boka mi. Og så var jeg ikke forberedt med hvor mye det vil berøre meg å få skrive personlige hilsener til folk. Jeg tror egentlig jeg kunne hatt jobb som autografer. Det har vært den hyggeligste delen av prosessen, men jeg kunne satt og gjort det hver eneste dag. Ja. Så mange skriver bare navnet sitt, og jeg bare tar downloads for universet og skriver det jeg føler de trenger å høre. Det tar litt lengre tid, men det er det jeg synes er mest gøy med hele prosessen. Vil du at vi skal ta noen spørsmål? Ja, er noen av dere som har spørsmål? Ja, Elin? Jeg lurer på hva du synes var tøft. Altså, alt var tøft. Tusen takk. Ja. Jeg fikk null energi når jeg sett, dere tror kanskje jeg sett på dataen hele tiden, så jeg har en online business. Men jeg sett med sånne her skrivebøker hver eneste dag. Jeg er veldig lite foran Mac-en min. Så det å sitte ned og skrive på Mac-en det er litt, jeg skal ikke bruke ordet traumatisk, men det er veldig energitappende for meg. Og det trodde jeg at jeg måtte gjøre, så hver gang jeg satt med der, så bare, altså, sitte foran en Mac til å være ferdig med når jeg slutter i jobben min. Det er ikke det som er min jobb lenger. Og det gjør jeg når jeg skriver poster på sosiale medier, jeg er ikke foran Mac-en min. Når jeg lager kurs, jeg er ikke foran Mac-en min. I hele huset mitt så er det, min jobb er å skrive på sånne gule notepads, som jeg importerer fra USA, by the way, så jeg skriver på, for da føler jeg flowen kommer inn, jeg tusjene mine og de. Så det å sitte på Mac-en gjorde at jeg følte at jeg mistet meg selv, altså sånn, men jeg følte at jeg ble en annen person som prøvde å skrive den norsk stilen. Derimot, når jeg tok og leste den inn og fikk det tilbake, så kom ordene, for da hadde jeg et utgangspunkt og trengte jeg ikke å starte på den blanke siden. For den blanke siden, hva pokker skal du skrive stil om, det var en oppgave som ikke jeg var så flink god på. Og så var det det å skrive den innholdsfortegnelsen, for det er 80% av jobben. Når du har den innholdsfortegnelsen, og du har skrevet på hver eneste del av innholdsfortegnelsen, hva er det du ønsker for leseren? Hvilken utfordring er du har der? Hvilket resultat er du skal ha etter å ha lest det? Når du har gjort det, så er det bare å fortelle det du kan, for som ofte så har vi så mye kunnskap om akkurat det, for hvis ikke så har vi ikke valgt å skrive bok om det. Så det å få det ut var ikke noe utfordring. Det at innholdsfortegnelsen, jeg startet å skrive bok da, uten en innholdsfortegnelse, jeg satt meg opp for feiler i utgangspunktet, ikke sant? Bare start å skrive. No, for all del ikke bare start å skrive. Derfor har jeg 7 uferdige bøker.
Så. Ja, det er jo sånn, jeg møter motstand, at folk sier sånn, ja, men jeg trenger ikke en struktur eller disposisjon, det er så mye jobb, og det kommer til å endre seg, og det er veldig mye motstand mot det å lage system, og det merker vel du når du skal hjelpe folk med kurs også, det er jo samme prosessen, man må ha et rammeverk, men hvorfor tror du folk har så mye motstand mot det å skulle sette ting i system før man begynner? Veldig godt spørsmål, og jeg tror det er fordi at vi slutter i en jobb for å få frihet. Og så skal vi ha et system, vi skal ha morgenrutiner, vi skal gjøre det, altså alt handler om prosesser og systemer som gründer, for hvis ikke så blir det en blokkgründer veldig lenge. Og det å presse oss inn i den buksen der, jeg tror det er det som gjør det. Mens når Brendan lærte meg det at når du følger systemet og gjør det, så har du enormt mye, altså jeg er mer fritid enn noen jeg kjenner. Og jeg er mer gründerfrihet, jeg kan jobbe når jeg vil, jeg tjener akkurat det jeg vil. Fordi at jeg har et system på plass. Og når jeg skjønte det, akkurat det samme som boka, det er da du får den friheten, chi-ching, sa det. For det er det sånn, nå holder vi på å lage systemer på hvordan er det vi har bygd denne business, og forklart i detalj, vi har sikkert 20 ting som har gått gærent i dag, fordi vi hadde ikke prosessen på plass. Vi har gjort disse eventene som vi har gjort i dag, de har vi gjort 8-10 ganger, jeg husker ikke hvor mange ganger. Og likevel så klarer vi å gjøre de samme, så tog Mette i sted bare, oi, hvem som skal introdusere oss? Nei, det står ikke i prosessen, så det har vi glemt, og vi har 10 sånne ting vi har glemt i dag. Nå, så en del av kontrakten er det at vi skriver prosessen sammen, sånn at vi blir bedre, for uten de prosessene, så blir det å gjøre de samme tabene om og om og om igjen. Det gjør vi nå på lanseringen, det blir det jeg gjør for boklanseringen også, for jeg skal skrive mange bøker, dette er gøy. Jeg tror det er som den første ungen, men du vet ikke hva det går til. Det er bare så mye at du tenker bare, og jeg gjorde 2 bøker på, hallo, en måned, 2 bøker. Det var å ta seg litt grann mye for mye. Det var bare det. Så man plutselig vet at du skal ha tvillinger en måned før. Yes, exactly. You got me. Bare, det var ikke en der, det var 2. Bare, jeg må bytte vogna, hele greia. Ja. Ja. Er det flere som har spørsmål? Nei. Ja. Jeg tenker, hva skal til i forhold til erfaringsgrunnlag og hva man har gjort for at man har grunnlaget på plass til å kunne skrive en bok? Eller er det slik at noen mennesker kan begynne å skrive en bok altså, ja, helt utifra grunnleggende idé? Eller hva er kriteriene at man er på en måte kvalifisert til å være forfatter og bokskriver? Jeg har jobbet i forlag, så jeg har jobbet med mange, mange forfattere. Og det du sier der, det er nesten alle spør om det. Og jeg tror det var Helene som sa at hun nesten følte noe til å ha godkjennelse fra et eller annet sånn råd om at ja, du får lov til å bli forfatter. Men det må man ikke. Men erfaring teller mer enn fag. For det er av hverandre vi lærer mest, og det er gjennom historier og eksempler at man lærer noe. Og det er jo det samme med kurs, så lenge du ligger litt foran de du ønsker å hjelpe med boken din, så har du all rett til å skrive en bok. Så du må bare sørge for at du gjør research på det feltet du skal skrive om, hvis det er nødvendig, hvis ikke det er en ren selvbiografi. Og når du har gjort den researchen, så har du lov til å skrive en bok og bli intervjuet og holde foredrag om det emnet du skriver om. For du blir på en måte eksperten i det du jobber med den boken. Hva er det jeg svar på? Ja, fint, ja. Takk. Mm. Så denne her boka er jo... Big business med sosiale medier er jo veldig mye med hele prosessen som jeg har på Gründerud, og som jeg har på Mastermind, og som jeg har gjort på Skap din drømmejobb. Det er akkurat samme prosess. Jeg måtte bare ha forkortet meg inn. Det er alt jeg har gjort. Jeg har tatt hele fagområdet mitt, og så har jeg bare squeezet det ned. Sånn at det skal være... Jeg tror det viktigste, sånn som jeg, de bøkene jeg leser tusenvis av bøker, og har lest tusenvis av bøker. Altså, jeg er en bokoman, en nerd. Elsker bøker. Jeg ser heller et webinar og en bok enn å gå ut med venner på en fredagskveld. Så jeg er litt sær. Det jeg synes er best med bøker, det er når det er folk som forteller om tabbene sine. Og hvor tøft det var på deres reise til å få det resultatet. Det er da jeg lytter. Og det er det jeg lytter også på Facebook-livene.
eller liksom, vi alle ser på filmer, bare starter som en hero, går rett til faen, eller de var rett der nede, og så bygger seg opp. Den er hero's journey vi vil høre, ikke sant? Så, så om du har kjempestore resultater på et område, så er det mer av hvordan er det du håndterte det som, som er lyttet i hvert fall. Og jeg hadde en sånn, også en sånn greie at boka måtte minst være 50 000 ord. Så jeg hadde det som en sånn hengende 50 000 ord, hvordan skal jeg klare å få 50 000 ord ut av denne kroppen? Så det var sånn der, 50 000 ord, det er liksom 22 stiler, liksom jeg skal på skolen. Jeg klarer ikke å skrive 22 stiler. Men det er også bare tull. Det er sånn der, det er det som man tror, det er ikke en sånn regel. Og veldig mange, de klarer ikke å skrive bok, fordi de vet ikke hva den skal hete. Og det er jo en typisk unnskyldning, ikke sant? Det er sånn, nei, jeg skal skrive bok, men jeg bare har ikke titlen enda, så derfor kan jeg ikke begynne. Så, men jeg anbefaler at man begynner, og så velger man titel til slutt. Og det gjorde du også. Ja, og jeg spurte deg, det her coveret er det jeg ser profesjonell ut på, og det er det som jeg ser ut som jeg kan det jeg driver på med, og at jeg er en fagperson. Jeg ville ha det gapebildet med masse gult hvor jeg ser crazy ut. Men 95% ut av de som stemte sa at dette var det som ville få solgt boka. Så jeg må bare lage en annen bok, bare How to have fun in life, og så få den gule boka. Fordi at noen markedet sier at de ikke ville ha det. Det samme var med titelen. Jeg tror jeg skrev ned 20 titler. Og denne var det, og vi snudde om på ordene, og den var ferdig, altså, vi ante ikke hva den heter, Big Business, nei, den heter egentlig Skap din drømmejobb i starten, men jeg visste at den kunne ikke hete det samme som kurset mitt. Så den var, igjen så var det brainstorming Tina, spurte Helene, spurte Henrik, jeg spurte folk bare, ok, dette er det jeg skal for drømmekunden, hva ville du ha kalt den? Så det er egentlig bare en brainstormingsprosess. Og jeg tror, altså som med online-kurs, bare plukk en titel og få den ut. Det er liksom sånn, skap din drømmejobb, liksom. Vi har tjent veldig mange millioner på skap din drømmejobb, selv om navnet suger. Det er mer hva er det resultatene det gir. Ja, og så er det jo mange som har lyst til å skrive, jeg tror det er sånn menneskelig at man har lyst til å uttrykke seg, eller i hvert fall når man har lært noe, så man har lyst til å dele det med andre, og det er en veldig fin ting. Og det er som Brené Brown sier, at jo mer du deler, dine feil, da, som du sier du er interessert i å lese, jo mindre skam føler andre. Så det er en veldig fin gave å dele bøker om erfaringer. Men det som er viktig å tenke på da, som mange kommer til meg og sier, er at jeg har lyst til å skrive om min historie, men da er det er kjempefint. Men tenk hele tiden på drømmekunden. Tenk som om du snakker til en venninne. Så du kan hele tiden, du kan fortelle din historie, som mange har behov for å høre. Men tenk på det som om du skal fortelle, gi råd til en venninne, så du bruker din historie for å snakke om noe som er litt mer allmennmenneskelig. Som hjelper noen. Som hjelper andre, ja. og som gjør at liksom, du får formidlet hva du har erfart, og liksom, at du har reflektert rundt det du forteller om, og at du gjerne drar inn noe som gjelder flere, at du får et allmennmenneskelig perspektiv på det. Da får du i hvert fall mer sjanse hos forlagene. Så alle kan skrive en bok om sin historie, men bare dra det ut til samfunnet og bruk din historie som eksempler, og det er jo det du tenker litt mer i den bok nummer to. Bok nummer to kommer med, det blir basert på det kapitlet 11 og 12, ikke sant, som handler om hva er det mental trening er for en gründer. Det som vi har gått gjennom, som ble veldig mange sløyder i dag, det er det hele boka handler om. Det er noen 15 mindset som du må ha for å klare det som gründer, for å tjene penger. De mindsetene må du lære deg, og jeg vil fortelle deg i den boka, hvordan jeg kom dit, ikke sant? Og hvordan kundene mine har brukt det. Det er derfor jeg spør både Tina og Trine og Helene og alle de som jeg jobber med, bare, ok, hva er det du sett igjen? Hva er noen som spurte i dag? Hva er det du tar med deg? Hvilken mindset er det du tok med deg? Så vil jeg bruke det i boka, hvordan det skaper resultater, ikke sant? For du blir ikke gründer for å tjene penger, egentlig. Du blir gründer for å gjøre en forskjell og for å bli bedre. Og friheten kommer som en add-on til det. Det må starte, det er det jeg lærer i den boka også, det må komme ut med et ønske annet enn penger.
Og da, for meg da, da er det den biten der på mindsetet, det er alfa og mega, ikke sant, for å få med seg. Og det blir den neste boka. Og boka etter der igjen blir å handle, blir den boka som jeg egentlig skulle skrive. For nå har jeg en traumecoach som kan hjelpe meg å ta meg gjennom dem uten at det tar meg 14 dager per kapittel. Og det var også en realisering at jeg trodde jeg hadde gått til psykolog så lenge. Og hadde coachet hele livet mitt og omtrent. Og Henrik og jeg har gått i parterapier mine. Vi har brukt hjelpestøtteapparat, ellers hadde ikke jeg vært der jeg er i dag. Men det som da, årsaken til at jeg ikke kunne skrive den boka, var det at jeg var ikke bearbeidet det nok. Og det var en big aha, at jeg trodde at jeg hadde bearbeidet det nok, men så når du gikk ned lag etter lag etter lag, så var det mye grums enda. Og boka vil hjelpe på det, men jeg er bare ikke klar enda til å gjøre det. Jeg bruker å si hopp før du er klar, men det blir nummer tre. Ja. Hva er du mest stolt av nå, Gry? Jeg er mest stolt ut av deg, Helene, Julie, drømmekundene mine, dere som er her, og som gjør en forskjell nå. Fordi at når Maj-Britt går ut der og tar det jeg lærer henne og bruker på familien sin og bruker på barnebarna sine, og når Kristian bruker det i nærmiljøet sitt, så skaper vi finere folk, mener jeg. Folk som takker, folk som plukker opp sneipen sin, folk som ikke er sneiper i det hele tatt, folk som trener. Det er det jeg er mest stolt ut av. Og jeg tror det at gründere som gjør en forskjell, er rollemodeller der ute, spesielt hvis de gjør det med sosiale medier. Tenk til de 200 mennesker som var i salen her, hvis de går ut og lærer bort det de har lært her i dag, om å ta action før de er klar, om å gjøre en forskjell. Bare de 200 menneskene kan nå 10.000 mennesker hver. Det er da vi endrer landet, og det er det jeg er mest stolt ut av, at jeg er med på å skape en endring. For jeg mener dette landet trenger en endring med å være mer kjærlig, mer raus, mer inkluderende. Ja, jeg tror vi har masse å gå på, for å si det sånn. Og der ser jeg liksom min rolle. Ja, men jeg vil bare si at du har endret livet mitt i hvert fall. Jeg setter veldig, veldig pris på den jobben du gjør, og det betyr mye for mange. Så jeg er veldig takknemlig for deg, og glad for deg, og dette er, hun har ikke bedt meg si dette, men hvis noen vurderer mastermind, så vil jeg bare si gjør det. Ja, så vil jeg bare si tusen takk for muligheten til å få jobbe med deg på denne boka her. Og den har blitt veldig bra, og jeg er veldig glad i deg. Takk skal du ha, Tina. Jeg må bare si deg at denne boka hadde aldri kommet hvis ikke vi hadde begynt å jobbe sammen. Fordi at det å ha en støttespiller mens du er der til å fortelle deg det at første draftet, det var så dårlig at jeg torde ikke å sende det inn. Og når jeg sendte boka til Trine, til deg og til gjennomlesing, og det ene jeg sa, det sendte til henne, jeg torde ikke å sende den til henne. Jeg sa, jeg har ikke sendt den. Jeg bare, jeg ikke spent til det. Det er ikke tulling. Jeg bare, jeg var sikker på at du sendte den. Du var den siste, når noen hadde sagt den, nei, du dør ikke, den er ok. Så det å få feedback er like vanskelig for meg, så jeg hadde ikke klart det uten deg. Og jeg har brukt Line Maria som mine drømmekunder. Helene, tusen takk Helene, du har inspirert meg så for å se at du har tatt, Helene har virkelig tatt alt jeg har lært henne, satt det i system, endret nå 10.000 av mennesker sine liv, og har kjøpt en Tesla, og skal kjøpe hus til familien sin, og en bunad til kjæresten, så både tar vare på miljøet med å endre hele legenæringen, tror jeg du kommer til å gjøre. Så det å endre det, og se det at jeg får lov til å påvirke deg, og du går ut der, wow. Og Henrik som får navnet sitt på neste visjon, den engelske versjonen for en annen halvskrevet, det er... Tusen takk, baby. Den hadde ikke vært ferdig uten deg. Dine revisjoner. Og takk til dere som har kjøpt den og skrevet referanser. My God, jeg griner hver eneste dag. Jeg er så stolt og så rørt. Så nå er det deres tur. Det er din tur. Det er din tur til å gå ut der og gjøre det nå. Jeg bare tenkte på det du sa, at boka du sa er ikke så god, eller ikke sant?
jeg jo liksom norsklærerne i Bonn, og har lest i pausen, og jeg tenker, noe av det første jeg tenker at denne boka snakker til meg. Så jeg tenker at boka god. Når norsklæreren sier det. Jeg vil også si noe. Jeg rakk akkurat å hente boka di på posten før jeg måtte ta fly fra Bardufoss og ned. Og jeg satt og leste og leste og leste i den boka, og jeg tenkte, herregud, lander vi allerede? Og jeg er så glad for at du kom i papirform også, fordi at av og til får jeg helt nøye til alt digitalt. Du kunne få lov å nyte deg og det du har på hjertet i papirform. I love it. Thank you so much. Det som slo meg først var at jeg møkka kjedelig med fagbøker, og dette her en page-turner. That's it, page-turner. Tusen takk, Julia! Og hun forfatter, by the way, hvis ikke jeg leser boken hennes og gjør det. Ok, da er jeg klar til litt vin, du? Eller er det noen som har flere spørsmål til oss? Vi er tilgjengelig nede i nederst der til å signere bøker, til de som ikke fikk det i sted, til å klemme, til å ta bilder, til å chatte og sånt, skravle og sånt. Så da går vi ned i barn, og så rocker vi et par timer der. Tusen takk for alle dere som kom, jeg har sett så fint på det.